Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. I dag er det torsdag, og det er krig i Ukraina. Det er fæle saker. Jeg jobber med et team som sitter i Zhytomyr i Ukraina. Det er 14 mil vest for Kiev. Jeg hadde teknisk møte med dem i dag, og en av dem måtte plutselig bare gå midt i møte for flyalarmen gikk. Det har vært et par angrep der også. Det er, dette så vi ikke for oss for noen... Ja, tida går jo så fort, det er vel bare en ukes tid siden eller noe sånt nå, det startet. Og vi har jo, hadde jo forrige torsdag, så hadde vi også grønn torsdag med dette temaet. Og nå er vi heldige at vi nå har vi fått med oss Robert Wood, som har bakgrunn fra diverse ting. Nå skal jeg nesten ikke prøve å dra det, Robert, men det kan vel du. Ja, men i hvert fall, ja. Du har i hvert fall blitt en samfunnsdebattant knyttet til sånne problematiske temaer som vi har i dag. Ja, og før du gir ordet til Robert, så vi kan jo nevne da, litt grann. Altså, han har vært generalinspektør fra Hæren, og i 2012 så var han sjef for FNs observatørstyrke i Syria. Og har tidligere da også vært sjef for FNs observatørkorps i Midtøsten, og har også vært president for Norges Røde Kors, og blitt tildelt Fritt Ords pris. Så jeg vil jo påstå, Robert, at du har jo ikke gått stille i dørene når det kommer til stykket. Det tror jeg vi kan påstå. Er du klar, Robert? Det er en liten innledning om Ukraina. Jo, takk for det. Tusen takk for hyggelig invitasjon på et forferdelig krevende tema og i en veldig tragisk situasjon. Men nettopp derfor er det jo viktig at vi prater om det og lærer av hverandre og utforsker hva dette egentlig handler om. Takker også for muligheten til å si litt innledningsvis. Jeg tror dette kan bli veldig bra hvis vi diskuterer og bryner synspunkter underveis. Jeg skal gjøre mitt beste, ikke bare gjøre mitt beste, jeg skal være veldig kort. Men det jeg har lyst til å gjøre da, med basis i mange år, det er lov å si det, mange år i Midtøsten og på Balkan og så mange runder i Afghanistan, så har jeg lyst til å si litt i det større perspektivet om hva krig handler om. Jeg skal gjøre det så konkret at det skal ikke bli sånn militærfilosofi eller noe sånt. Jeg skal gjøre det veldig konkret. Og så har jeg lyst til å si litt grann kort om den aktuelle diskusjonen, og så tar vi det derfra. Og det første og det viktigste kanskje som jeg har lyst til å si, det er at er det én ting vi har lært, så er det at krig og konflikt, det handler om mennesker i større grad enn fly, fartøy, kjøretøy og våpen. Og det er så lett å miste det av syne. Det er så lett å miste det av syne når man følger de store, lange, 65 kilometer lange kolonner med kjøretøyer og det som nå skjer i Ukraina. Så det er viktig å ha det med seg, at denne krigen, den handler faktisk først og fremst om mennesker, og Europas fellesskap, Europas framtid, er mer avhengig av hvordan disse 1 millionene som nå er på flukt, og de som er fordrevne inne, og de som opplever krigens vold inne i Ukraina, hvordan de opplever sin situasjon og det europeiske fellesskapet, enn hvorvidt det er 100 stridsvogner, eller 30 stridsvogner, eller 15 helikoptere, eller 17 helikoptere som skytes ned og blir ødelagt. Dette er viktig. Det andre poenget i det litt sånn overordnet bildet, det er at det er
utrolig viktig å ha med seg den dimensjonen at det den moralske, den psykologiske effekten av ødeleggelsene som viktigst. Og den moralske, den psykologiske effekten av ødeleggelsene av TV-tårnet i Kiev som blir truffet av boligblokker som bombes. Og det vi nå ser ganske tydelig på bakken, det jo at Vladimir Putin og hans militære planleggere, de har overvurdert hvilken psykisk effekt en russisk innmarsj ville ha på det ukrainske folk, og motstandsviljen, deres evne til å stå sammen og ha et samhold til tross for ganske voldsomme, dramatiske fysiske påvirkninger, mye høyere enn det man har kalkulert med utgangspunktet. Jeg tror faktisk vi kan ha belegg for å si at kanskje Putin hadde sett for seg en innmarsj à la Ungarn i 56, eller Tjekkoslovakia, eller Polen, og at så Ukraina ville mer eller mindre gi seg når stridsvognene kjørte inn på torvet i Kiev, men det har altså ikke skjedd. Det tredje... Robert, jeg tenkte akkurat på den der ting. Jeg har også hørt andre som sier akkurat det du sier der, at man tolker hvordan russerne har tenkt at det godt belegg for en sånn, hvis jeg kan si det, teori, det sånn at man ser dette godt? At de har feiltolket her, eller kan det være at vi feiltolker det vi ser? Ja, 8 av 10 er på det samme sporet som det jeg gjør nå. Her er det en feiltolking, og det mange nyanser, det mange lag, ikke sant? Så vi kan kle på den løken veldig mange lag, men når du ser på hovedtrenden, så nok den at de trodde dette skulle bli mye enklere, gå mye raskere enn det det er blitt. Så nå er de over i en annen type konflikt. Mm, ja. Jeg tror det er 8 av 10, for å ta et sånt tall, enig. Mm. Så det et poeng til i dette bildet vi snakker om nå, da, det at det noe vi vet fra krigshistorien, og noe vi har lært gjentatte ganger, så det at det er knapt en konflikt, det finnes en såkalt militær løsning på. Når du slipper løs krigen, når du slipper løs den militærmakten, så vet du aldri hvor du havner. Og det den største risikoen i forhold til den situasjonen vi oppe i nå. Det sant det som sies, selv om det høres ut som en floskel, at det er så mye enklere å starte en krig enn å avslutte en krig. Og disse poengene det viktig å ha med seg når vi analyserer og ser på dette. Og hvis jeg får dra et par sånne til, så det for det første at jeg skal på mandag faktisk på Arktisk Universitet i Tromsø og snakke om NATO på et program der oppe, invitert av min libanesiske professor fra universitetet i USA, da jeg tok masters der borte midt på 90-tallet. Men jeg husker enda han, fordi at han sa med den største selvfølgelighet, og det var ingen av mine amerikanske kolleger som stussa i det hele tatt, han sa: dere må huske på, kjære venner, og da var vi cirka 20 forskjellige nasjonaliteter, dere må huske på at USA og andre stater har bare egeninteresser, de har ikke venner. De har bare egeninteresser, de har ikke venner. Og det også en dimensjon som må være med i analysen av denne type problemstillinger. Og så til slutt NATO og dynamikken i NATO, hvordan det foregår, hvordan det fungerer, viktig å ha med seg. Og dere vet selvfølgelig alle sammen at dette konsensusprinsippet, det betyr ikke at alle er enige i beslutningen når den blir tatt. Det betyr at det ingen som tar ord og argumenterer imot når NATOs råd sitter samlet. Det konsensusprinsippet. Så til det dagsaktuelle. Og da tenkte jeg å si at det kommer til å, historikerne og forskerne kommer til å jobbe lenge med det som skjedde før krigen brøt ut.
Så hva gikk vestlige diplomater i søvne? Hvor ignorerte de signalene som kom helt siden München i 2007? Var det noen vei å komme rundt denne gordiske knuten om at Ukraina må få lov å velge sin egen selvstendighet på egen hånd? Det kan ikke dikteres fra Moskva. Og det at Russland sier, med rette eller ei, at deres sikkerhetsinteresse blir krenka av at NATO og EU kommer så nærme. Her er det mange spørsmål, men som på en måte gikk ut på datoen i det krigen starta. Så nå er vi i en situasjon hvor det er våpna som snakker først og fremst, men heldigvis så foregår det et ganske intenst diplomati samtidig. Hovedutfordringen her, som i alle tidligere kriger, er at Vladimir Putin, enten vi liker det eller ei, han må altså se en vei ut. Han må se en vei ut, for hvis disse fornærmelsene og beskyldningene og denne harde retorikken, hvor man nærmest konkurrerer med hverandre om å overdøve hverandre, hvis den fortsetter, og våpna snakker, da rykker vi nærmere og nærmere en europeisk storkrig som kan få store konsekvenser. Og en leder som har intet å tape, han blir farligere og farligere, han blir uforutsigbar, og han blir villig til å gjøre nesten hva som helst. Og forrige gang jeg hørte en leder si at jeg er tvunget til å gjøre dette, det var Bashar al-Assad i Syria. Det gjør meg litt rolig at vi er på det retoriske sporet. Jeg håper innelig at det foregår et diplomati her under radaren. Norge, vi burde selvfølgelig stå først i køen for å støtte Ukraina. Vi er i motsetning til det som ofte sies. Vi er et veldig stort land. Vi har en veldig lang kystlinje. Vi har 7 ganger større sjøterritorium. Vi har et marginalt forsvar. Og vi ligger strategisk utsatt til, og vi har ansvar for mye energiforsyningen til Europa. Og vi burde stå først i køen. Men diskusjonen er, hva er mest relevant for Ukraina nå? Og der er da min mening at våpen er kanskje det de trenger minst akkurat nå. Mer våpen. Så 2000 panservernraketter fra Norge, som er en politisk, symbolsk støtteerklæring, som er viktig nok. Det er tydeligvis den vurderingen som er gjort, ikke sant, som man har landet på. Den politiske, symbolske støtteerklæringen er viktig. Det er viktigere enn symbolerklæringer. Så her kommer det til å bli mange dilemmaer i tiden som kommer. Og mye å diskutere. Det er jeg helt sikker på. Hva vil fremtiden bringe? Der tror jeg dere har godt innblikk i krystallkula som meg. Det jeg er helt overbevist om, er at dette er det man på fint kaller et paradigmeskifte. Dette er en ny tid i Europa. Den sikkerhetsarkitekturen vi burde ha etablert etter Sovjetunionens fall i 1991, den burde i alle fall komme opp til diskusjon nå. Norge har behov for en realitetsorientering. Vi har gått litt i søvne når det gjelder sikkerhet og beredskap og selvforsyning de siste 20 år. Og alle regjeringer, vi kan trekke alle over en kam de siste 20 år, har tatt imot anbefalinger og valgt under det billigste alternativet, og i tillegg latt være å finansiere alternativet når statsbudsjettene kom. Så her har vi faktisk en jobb å gjøre, for det jeg er helt sikker på, det er at det like sikkert som at det var krig de foregående 100 år, så vil det bli krig og konflikt de kommende 100 år, og det vil også berøre oss. Når det er sagt, helt til slutt, jeg vet knapt et land i verden som har et bedre utgangspunkt enn oss. På mange måter, kompetanse, tillit, penger, alt dette her, så vi sitter litt på den grønne gren. Takk. Tusen takk, Robert, for denne innledningen. Og det her reiser seg jo mange spørsmål her, naturlig nok.
og det er jo sånn da, folkens, at dere som er her, dere har jo også en mulighet til å være med på å stille spørsmål. Og dere får ordet ved at dere faktisk rekker opp hånden, og så slipper jeg dere gradvis til. Og Bente, du er første til å stille spørsmål. Bente, vær så god, ordet er ditt. Skal vi se? Da må du unmute. Vi må unmute her. Skal vi se. Der, nå hører vi deg, vet du. Ja. Kjempebra. Ja, jeg kom litt sent på dessverre, for jeg klønte med innkobling. Men det som jeg har lyst til å spørre om, det er for det første at jeg kan ikke skjønne annet enn at Putin og Russland på alle områder bryter krigens folkerett. Og nå har man jo, ser man jo at det er boligområder de går mot. Og rammer sivilbefolkningen, er det lov i krig? Det er det ene spørsmålet. Og det andre er det Robert Mood tok opp om at vi i Norge bør ta en litt sånn selvrealisering om hvordan vi innretter samfunnet vårt. Og da vil jeg minne om det programforslaget han og jeg felles hadde i 2020, om en obligatorisk samfunnstjeneste for all ungdom med basis i verneplikten, og at vi får da folk som ikke går til det militære, som får en opplæring i sivil beredskap og katastrofehåndtering og sånn, og det har jeg foreslått flere ganger, men det har ikke MDG hatt noe sans for, og det synes jeg at noen bør ta opp på landsmøtet neste gang. Jeg er jo ikke lenger aktiv, men med i besteforeldrenes klimaaksjon. Så det vil jeg mene er et veldig godt forslag som mange i Norge vil sette pris på. Jeg husker jo da jeg lanserte det første gangen, så var det Oddmund Hammerstad som sa til meg, han er jo tidligere Høyre statssekretær, sa til meg at blir det vedtatt, så melder jeg meg inn i det grønne. Ja, Bente, det forslaget var godt når det ble fremmet, og det er enda bedre i dag. Det er helt enig med deg. Når det gjelder krigens regler, så er det hevet over tvil at de brytes hver dag. Og det er tre dimensjoner her da. Det ene er angriperens ansvar. Dette er jo Genève-konvensjonen 1949, hvor vi har et overordnet ansvar. Statene har et ansvar for å beskytte sivilbefolkningen, så det er ikke lov å bombe skoler, angripe sykehus, skyte på sivile. Og her har statene et soleklart ansvar og kan holdes ansvarlig i den internasjonale criminal court i Haag hvis de ikke følger det. Angriperen har et ansvar, og der strømmer jo nå videoen inn, og det er veldig vanskelig å ikke konkludere på en annen måte enn at krigens regler brytes nå hver dag i Ukraina av angriperen Russland. Så er det en dimensjon til, som kommer til å bli vanskeligere etter hvert, og det er at forsvareren har også akkurat det samme ansvaret i forhold til sivilbefolkningen i krig. De har ansvar for at de opptrår som militære avdelinger under kommando. Det er en del av reglene. De har ansvar for å sørge for at sivile ikke brukes som skjold, bevisst eller ubevisst. Og det kommer til å bli mer utfordringen i den tiden vi nå går inn i. Og så har du det tredje elementet som jeg skulle ønske jeg ikke så det mønstret, men jeg må innrømme at i Ukraina nå så ser jeg noe av det samme mønstret som vi så våren og sommeren 2012 da jeg jobbet på bakken i Syria etter at den borgerkrigen hadde startet med en del forferdelige hendelser. Og den tendensen er at angriperen skriver sine egne regler, og propagandaapparatene går for fullt. Og det er altså knapt noen ting man vil unnlate å påstå, benekte, snakke om, mens realitetene på bakken er rå og brutale, og det er sivilbefolkningen det går ut over. Kan jeg få lov å komme med et bittelite tilleggsspørsmål, fordi at nå har jo FNs klimapanel lagt frem sin siste rapport, mens etter krigen startet, og den er det jo ikke noen i mediene som vil snakke om. Jeg har sendt et lite innlegg til Dagbladet om det, men jeg synes det er rart hvordan mediene bare løper etter hverandre og snakker
ikke klare å snakke om mer enn én ting om gangen. Først var det korona, og nå er det krig. Mm. Og der er jo du en like god observatør som meg. Media, hva er det de sier da? Media jager i flokk. Det er noe vi må forholde oss til. Jeg skal ikke klage på det. Jeg føler at jeg har vært redelig behandlet av media alltid. Men de erkjenner vel også selv at de jager i flokk, for å si det på den måten. Så det er vanskelig å komme til med til og med så viktige ting som den seieren Espen Barth Eide innkasserte nå, var det ikke i Nairobi, hvor de altså får på plass for første gang en virkelig seriøs avtale om bekjempelse av plastproblemer i verden, som jo er en ordentlig sånn en. Men det overdøves selvfølgelig av det dagsaktuelle også. Er jo kanskje ikke det rart heller, gitt at det er 1 million kvinner og barn på flykt ut av Ukraina, og det dør mennesker. Ja, og likevel så klarer man jo å få en minister som går av på grunn av noe vedkommende gjorde for 15 år siden, til å bli veldig viktig mediebilde. Og jeg hadde en samtale på jobben i dag, og noen var jo faktisk veldig takknemlig for det, fordi det var så godt å få noe annet enn krigen inn i stua. Og det er jo nesten litt trist at man skal tenke sånn rundt også. Det er et viktig poeng. Kan jeg skyte inn det? Ja, det kan du. Før jeg glemmer det. Selv om jeg har satt vann i halsen. Og det er at det er faktisk et veldig viktig poeng at vi ikke blir sånne monitorere tabloidmedia hvert minutt på dagen. Det er ødeleggende. Det å være selektiv og bruke gode mediekilder, og det holder mer enn nok å sjekke nyhetsbildet en gang i døgnet. Det er også viktig, sånn at vi får hevet blikket over på andre problemstillinger som er minst like alvorlige på lang sikt. Det var faktisk en veldig, veldig god påminnelse som jeg håper at alle kan ta med seg. Og jeg skal i hvert fall ta den til meg, fordi jeg har slitt litt med å løfte blikket fra det som skjer, fordi det har gått så inn på meg. Steven, du har rukket opp hånden. Ordet er ditt. Klarer du å unmute? Det klarer du supert. Ja, supert. Takk for det. Også takk, Robert, for at du bruker din tid for å svare på våre spørsmål. Det spørsmålet som jeg har er at er det visse regioner i verden som du er litt bekymret for, som kan være sånn sårbare, sånn, kanskje mulige konfliktlinjer mellom sånn Vesten og Russland, som du er litt bekymret for at de kan også blåse opp i konflikt? Det var det som jeg lurte litt på. Hvis jeg forstod det riktig, så relaterte du spørsmålet til Vesten og Russland. Og da er det flere åpenbare områder. Det ene er jo Transnistria. Det andre er Kaliningrad, en veldig viktig enklave som ikke har sammenhengende landforbindelse med Russland. Kanskje det tredje området som mange mener er viktig å følge med på i dag, det er jo i baltiske land, hvor du for eksempel i Estland har en ganske stor russisk minoritet inne i Estland. Så hvis dette nå skulle utvide seg videre, så er det jo påpekt at det området der kan være et aktuelt sted å begynne, for der vil du også kunne ha en god begrunnelse ut fra den doktrinen som Russland etablerte for noen år siden, at man også skal beskytte russiske borgere utenfor russisk territorium. Ja, har du noen oppfølging på den, Steven? Ja, altså jeg lurte litt også på den Balkan-regionen, og hvis det er aktuelt at det kunne være konflikt der også. Så hvis du har noen tanker om sånn andre områder, også jeg vet om sånn Kina, Taiwan, og så hvis det sånn etableres en sånn forståelse for at dette er ugreit, men det kommer ikke med sånne store problemer i lang tid, så kan det sånn gi oppmuntring til andre stater at de kan ta en slik atferd også. Men jeg lurer på sånn altså jeg tror det er ikke aktuelt å snakke utenfor sånn den russiske boblen for tiden, fordi det har vært så stor motstand mot det som har skjedd.
Balkan, der det jo slik at utviklingen i forholdet mellom Federasjonen og Republika Srpska i ferd med å bli dårlig igjen. Og det ikke usannsynlig, det vel kanskje mer sannsynlig enn usannsynlig at det der kan blusse opp nye konflikter. Sannsynligheten vel relativt liten for at du skal få en direkte russisk innblanding, hvis vi kobler det på det sporet, men Balkan fortsatt en uhyre krevende situasjon i Europa, og det en negativ utvikling, slik jeg ser det. Hva gjelder Kina, så har du selv nevnt Taiwan, og det som kanskje et poeng å dra inn, da, siden vi på det sporet, det jo at i Vesten så har vi en tendens til å tro at knallharde sanksjoner og det å treffe folk på lommeboka, da, det skal klare å løse noen problemer. Jeg ikke helt sikker på om vi kalkulerer riktig. Jeg tror det fare for at Vladimir Putin, han visste godt at det kom til å komme sanksjoner, og dette handler om noe mer enn det. Dette handler om identitet, det handler om følelser, det handler om ydmykelse, det handler om mange sånne ting, og da rykker dette med økonomiske konsekvenser et stykke lenger ned på lista. Og det kan jo også bli tilfelle i forholdet til mellom Kina og Taiwan, hvis det der skulle spise seg til, og selvfølgelig situasjonen i Sør-Kina-havet. Da har vi Sindre som sitter foran teltet sitt, ser ut til. Har du kamera også, Sindre? Der, ja. Hei. Takk for veldig gode refleksjoner. Mitt spørsmål, du inne på det egentlig nå, det går på det med sanksjoner og effekten av dem da. Fordi det jo noen russiske tenkere og sånt som har vært ute og sagt at det her er nesten en litt sånn eksistensiell kamp da, for regimet og for Russland. Er det en fare for, det vel spørsmålet mitt, om sanksjonene kan gå så langt eller for langt sånn at det rammer så mange at det blir en samlende ting for Russland rundt Putin? Ja, godt spørsmål. Ja. Der har du jo to mulige prediksjoner, da, for å si det på den måten. Den ene prediksjonen den du gjør redde for nå, og den andre prediksjonen jo at det vil føre til et kollaps, ikke sant? At befolkningen vil ta over. Jeg tror med referanse til Syria igjen, og de virkemidlene jeg tror Vladimir Putin villig til å bruke, at det mer sannsynlig at det kommer til å virke samlende enn at det kommer til å tvinge frem et kollaps. Et kollaps som vi for øvrig veldig nødig vil ha, det jo unødvendig å si. Vi vil veldig nødig ha et kollaps i Russland. Så utfordringene til vestlige politikere her, det jo å håpe å si snakke litt mer med innestemme, uansett hva de sier. Å slinge fornærmelser til hverandre, det fungerte veldig dårlig også i Syria-konflikten, og det fungerer dårlig nå også, da dytter du folk fra deg. Og så det å balansere da, dette sanksjonsverktøyet, slik at det blir konstruktivt. Og da det jo sånn det ofte er, da, at sanksjoner det rammer ofte vanlige folk. For eksempel nå så har vi en dagsaktuell situasjon hvor både ukrainere faktisk og russere, som det veldig mange som jobber som sjøfolk rundt omkring på skip som registrert både i det internasjonale skipsregisteret og i forskjellige stater, de har store problemer med å få lønna si. Og de har store problemer på andre måter, som en konsekvens av sanksjoner. Og du har også en effekt som går på dette med pensjoner og pensjonsutbetalinger for helt vanlige folk, for eksempel, som lever i Luhansk og Donetsk. Så det bare to eksempler på litt uforutsigbare utslag som
egentlig illustrerer at det kanskje rammer vanlige folk mer enn det rammer Putin og hans innerste krets. Selv så tøffe sanksjoner som vi ser nå. Har du noen oppfølging på det, Sindre? Jeg bare ser vi samtidig, altså vi har de sanksjonene, ser vi samtidig at vestlige ledere legger til rette for en eller annen slags exit-strategi da, som både Vesten og Putin kan leve med. Det er jo et av de aller, aller viktigste kjernespørsmålene her, ikke sant? Uansett hva vi måtte mene, og uansett hvor mye stygt vi kan si her, på et eller annet tidspunkt, med mindre vi ønsker å gå rettlinja mot større og større konflikt og høyere risiko, så må jo Vesten agere slik at Vladimir Putin og hans nærmeste rådgivere ser en utvei som de ønsker å ta ut fra sin egen tankegang. Og det betyr altså at de må vinne mer på å gå ut den døra enn det de har å tape på å fortsette, ikke sant? Jeg ser ikke konturen av det per i dag. Men nå er ikke jeg på innsiden av diplomatiet, så her er det mange andre som er mer kvalifisert enn meg, men som en observatør så ser jeg ikke den dynamikken i dag. Takk. Jeg tenker bare til et kjapt spørsmål fra chatten her. Daniel som spør, hvorfor er våpen det Ukraina trenger minst? Kan du utdype? Mengden våpen i Ukraina er omtrent dobla siden 2014. Og det er veldig mange land som nå sender inn forsyninger med våpen. Så min formulering er ikke myntet på at Ukraina ikke trenger våpen, for de trenger våpen. Men mitt poeng er at de blir så grundig forsynt med våpen og har fått så mye våpen de senere årene at for Norge å sende noen få våpen ekstra, det er en mindre relevant støtte til Ukraina, en støtte som vi definitivt må stille oss først i køen for å gi, enn en storstilt satsing på det humanitære og på å motta flyktninger, gjerne etablere luftbroer, ikke sant? Hvor vi kan hente ut kvinner og barn til i tråd med at nå EU har jo nå tatt bort disse beskrankningene som gjelder på bevegelse, ikke sant? Og gitt til den generelle rettigheten. Og der kan vi spille en enorm rolle. Og hvordan disse menneskene tas imot av Europa, og hvordan, og forhåpentligvis da etter hvert kan, så raskt som mulig kan vende tilbake igjen, det har i mitt hode fryktelig mye å si for Europas fellesskap og Europas fremtid. Så det er et valg mellom de to, og da velger jeg det siste. Og der har vi jo i Norge også en tradisjon å ivareta, som vi også kan kanskje ta med oss. Maja, du har rukket opp hånden. Vær så god, ordet er ditt. Takk. Jeg lurte på dette med at Ukraina har gitt seg mye, har holdt på lenger enn det Russland hadde forestilt seg. Tenker dere at bakgrunnen, dette med sultkatastrofen i Ukraina og hvordan Ukraina har blitt behandlet i Sovjetunionen har noe å si for den utholdenheten? Sultkatastrofen i 21-22 og Nansens fredspris i 22, som han, det er jo litt oppblåst den innsatsen han gjorde, i hvert fall den effekten han hadde, det var jo faktisk American Relief Agency som leverte vel, nådde frem med vel, var det 86% eller noe sånt, hvis jeg husker disse tallene riktig. Mens Nansen sin innsats sto for under 10% av hjelpen, husker jeg, men det til side. Vi har jo en tradisjon, og den hungersnøden og den svikten i kornproduksjon som der skjedde i Russland og Ukraina etter Første verdenskrig, etter revolusjonen og alt dette her, den sitter jo så sterkt hos ukrainere og russere fra dette området at de fortsatt i dag husker Nansens navn veldig, veldig godt. Hvorvidt det har noen innvirkning på dagens situasjon, det tviler vel jeg på. Jeg tror mye av det som skjer nå er skapt i etterkant av Sovjetunionens kollaps i 1991, og det at vi forsømte oss litt på å lage en ny sikkerhetsarkitektur i Europa av forskjellige grunner. Og den dynamikken som da har vært etter det.
Vil du følge opp med et tilleggsspørsmål, Maja? Ja, jeg lurte på. Jeg har prøvd å finne ut mer, og fikk vite at ukrainerne var blant de få som ikke ble flyttet rundt under Sovjetunionen. Hviterussere ble flyttet til Estland, folk fra Sibir ble flyttet til Latvia, men at ukrainerne ikke ble flyttet på grunn av at russerne anså dem som russere, at det var ikke nødvendig å flytte på dem. Har det... Tror du det har noe å si for den sterke motstanden som de møter i dag? Altså russerne møter fra ukrainerne da? Ja, det ene aspektet her er jo det at det der, dette området fra Kiev og nordover, det blir jo ikke bare av i retorikken og propagandaen fra Putin, men også av historikere akseptert som at det var, der var på en måte det russiske riket i forkant av Tsarrike og alt dette her oppstod, ikke sant? Så det var på en måte ur-Russland. Så det er det jo godt belegg for historisk å si. Og så er det dette, jeg tror kanskje faktisk at den tankegang, altså den følelsen av nærhet, den følelsen av litt som broderfolklogikk kan forsterke motstandsviljen ja, i Ukraina, fordi at de føler at svik er enda større. Hvordan i all verden kan Russland finne på å angripe oss? En ting er eventuelt Luhansk og Donetsk, ikke sant? Hvor det er en stor, ganske stor russisk minoritet. Men at de skulle gå inn sånn og påføre oss sånne ødeleggelser og lidelser i hele landet, og dere, ikke sant, vårt broderfolk, det tror jeg kan forsterke motviljen, for følelsen av svik blir emosjonell, og da er vi tilbake igjen til at det handler om mennesker og følelser og moralsk styrke og dette her. Takk skal du ha. Ja, det er jo, vi ser jo det på TV-bildene også, hvor mye følelser som ligger i det, og jeg tror du er inne på noe der, Robert, i forhold til den følelsen av svik når det er broderfolket som gjør det de gjør da. Tusen takk, Maja. Bjarne, du har rukket opp hånden du også, så du skal få slippe til. Ja, takk. Hva i dine øyne, Robert Mood, kan og bør vestlige ledere si og gjøre for å minimere faren for atomkrig? Vi har vært inne på det i og for seg allerede. Det ene er jo å snakke mer med innestemme. Historisk da, så er det jo god tradisjon for både sendebud og samtaler og en dialog, selv ikke bare forut for at en krig bryter ut, eller for å få en slutt på krigen, men også underveis. Og da, for at det skal fungere, så er det et veldig dårlig utgangspunkt med personlige fornærmelser og beskyldninger og alt dette. Det er lett å konkurrere om å heve stemmen mest, men, og det er mer krevende å snakke med innestemme, men jeg har vel tiltro til at våre utenrikspolitikere vedlikeholder en respektfull dialog. Den, for eksempel Macron, som jo har hatt kontakt med Putin i dag, jeg tror de er meget profesjonelle i måten de håndterer seg dette på, men litt mer innestemme i media, som også leses i Moskva, tror jeg er en god ting. Det andre aspektet i denne sammenheng er jo nettopp å, fra vår side i alle fall, å bidra til en dialog rundt Sikkerhetsrådet og bidra til en dialog rundt NATO, hvor vi jo har en tung stemme, som går på denne erkjennelsen at det viktigste nå er å se etter noe som kan gi en vei ut, altså se etter en måte å knytte opp eller bygge inn eller denne gordiske knuten, ikke sant, med at Ukraina selvfølgelig må velge selv. Og samtidig kanskje være villig til å se at Russland har sikkerhetsinteresser. Vi er forbi det akkurat nå, for nå er det våpnene som snakker. Men å holde det i bakhuet
og jobbe konstruktivt gjennom de internasjonale organisasjonene vi tross alt har for å komme på et tidspunkt komme tilbake dit er viktig. Dessverre så er det vel det er nærliggende å tro at situasjonen, den militære situasjonen på bakken peker i retning av at dette kommer til å bli betydelig verre før vi kommer dit og før det blir bedre. Med mindre det er hendelser på bakken som vi ikke har innsikt i. Takk. Bjarne, vil du ha et oppfølgingsspørsmål? Nei, jeg vil bare si takk for kommentar som virket veldig fornuftig, og spesielt det med å unngå fornærmelser og nedsnakke, alle nedsnakkingen og demoniseringen av Russland som sikkert har foregått i årsvis. Du kan få lov å si skyte inn da, selv om er det dessverre jeg som prater mest her, men hvis jeg kan få lov å skyte inn. Så... Skyte inn, ja. Nei, det var dårlig humor, Jon. Så er det er et veldig viktig poeng at det bor en del ukrainere i Norge. Og det bor en del russere i Norge. Og det bor en del ukrainere i Norge som flykta fra Donetsk og Luhansk. Jeg snakket med en av de i dag. Og det er tendenser til at i stedet for å legge armen rundt skuldrene på disse som har barn i barnehagen og som er lærere på skolen og som er en del integrert del i vårt samfunn, så blir de nå utsatt for hets, noen av disse. Der må vi passe oss. Der må vi passe oss veldig. Vi må huske på at det er nå vi faktisk skal legge armen rundt våre russiske venner som bor her, de som er her med russisk bakgrunn fra Øst-Ukraina og ukrainere, og ha litt ekstra omtanke for de her hos oss i det lokale nærmiljøet. Det er en ganske kommentar da også. Det er en ganske nyttig påminnelse, vil jeg si. Bare sånn før Jon drar det videre, altså, tror du at vi klarer med det økonomiske presset å påvirke Putin-regimet? Ikke med økonomi alene. Nei. Det må mer til. Dette er et samspill mellom økonomi, det er Kina har nå signalisert forsiktig, ikke sant, at man kanskje ikke stiller seg rettlinja bak, og så videre. Det er Europa, ikke sant, hvordan han faktisk jo da har oppnådd at Europa står samlet på en annen måte enn tidligere, og vokser, og EU vokser fram som en entitet på en annen måte, med en annen styrke og en annen stemme enn det vi har sett, ikke sant, og NATO er jo mer styrka enn tidligere og så videre, så det er mange, det er diplomatiet, det er dialogen, det er selvfølgelig økonomiske virkemidler, men det er summen av dette, og i det lynsjakkpartiet, for å bruke et sånt begrep, i det krevende lynsjakkpartiet, så må man også flytte springeren sånn at du frister fram løsninger fra den andre siden. Det må vi satse på at det finnes noen statsmenn eller damer som greier å se hvordan man skal komme seg ut av dette. Pål, du hoppet litt opp og ned på talelista, men jeg tror vel egentlig at det var din tur. Hvis du greier å... Takk skal du ha, Jon. Jeg er litt sånn koronafast i sengen, så jeg har ikke lyst til å ha på kamera så mye, for jeg ligger her og med dundrende hodepine. Men altså, når Robert kommer på grønn torsdag, så er det helt andre krefter i sving som går gjennom, som ingen kan stoppe. Så Robert, tusen takk for veldig interessante refleksjoner. Jeg har et spørsmål. Du var litt inne på det helt på slutten der, men du nevner jo dette, de store endringene som skjer. Vi ser at Finland snuser på NATO, Sverige snuser på NATO. I dag meldte Moldova, Georgia, Ukraina vil bli medlem av EU. Da snurper det seg sammen enda mer. Så jeg er litt spent på, eller jeg ønsker å høre din vurdering da. At hva skal vi som parti, både Steven og jeg sitter i internasjonalt utvalg, og vi skal jo diskutere disse tingene. Hva skal vi som parti, som MDG i Norge,
Hva synes du vi burde mene om den utviklingen? Skal vi ønske den velkommen, eller skal vi være litt, ja. Hva dine refleksjoner om det? Det som endrer det sikkerhetspolitiske arkitekturen i Europa i disse dager? Hei, Paul, og riktig god bedring. Takk skal du ha. Jeg har vært her, så jeg føler med det. Jeg har skapet med en liten uke, så... Men det er mange av oss som har vært der. Så det til side. Hvis jeg forenkler og sier at den ene varianten er tilbake til fremtiden, og den andre varianten er å åpne opp rommet for en ny sikkerhetsarkitektur i Europa, for å bruke det begrepet, så tror jeg tilbake til fremtiden er en dårlig idé. Det å utvide NATO med noen land til, og det å liksom flytte litt på disse brikkene, og det å på en måte sementere en ny kald krig, da, enten vi vil eller ei, det eneste det gjør er kanskje å utsette og skyve videre foran oss et sånt oppgjør mellom samfunnssystemer, ikke sant, mellom det autokratiske her og det mer liberale Europa. Og jeg har ikke så veldig stor tro på tilbake til fremtiden. Jeg tror miljøpartiene og MDG og gjennom en sånn europeisk helhet har en utrolig viktig rolle å spille, for man har lite bagasje på å forsøke å gå inn i med et åpent sinn da, og diskutere løsninger som heller ser i retning av en ny sikkerhetsarkitektur i Europa. Da, der kan man lære litt av fortiden, da, for altså Gerhardsen, det han startet som ble til avskrekking og beroligelse, hvor vi på egen hånd bestemte, ikke i forhandling, men vi bestemte at vi skal ikke ha atomvåpen på norsk jord, vi skal ikke ha base på norsk jord i fredstid, vi skal ikke ha fremmede base på norsk jord, vi skal ikke øve så langt øst, alt dette som vi la opp til, det blir avskrekking og beroligelse, det å jobbe langs det sporet, og de nedrustningsavtalene som ble til hovedsakelig i OSSE-regi etter 1991, ta et sånt utgangspunkt og jobbe for en ny type helhet, og på så fort som mulig faktisk, så sant det overhovedet er mulig, må vi inkludere Russland og Ukraina i den dialogen. Og der mener jeg partiet har en viktig rolle å spille. Takk. Skal vi hoppe videre til Camilla nå? Tida går jo fort. Det er et spennende tema. Vær så god, Camilla. Beklager. Ja. Det virker ikke. Tusen takk for en veldig spennende diskusjon, og du tar deg tid. Jeg fikk dessverre ikke med meg de første 10 minutter, så med forbehold om at du ikke allerede har besvart mine to spørsmål. Så lurer jeg på, det ene er at det er jo mange vanlige folk, naturlig nok, som deltar i stridighetene nå i Ukraina. Det er opprettet en fremmedlegion, og det er mange frivillige fra ulike land som strømmer til for å delta. Og jeg tenker at da blir det vanskeligere å skille mellom sivile, stridende, i en allerede kaotisk og uoversiktlig situasjon, og at det blir mer utfordrende å sikre tydelige militære kommandostrukturer. Jeg antar at det er mange som deltar i krigen som ikke har nødvendig opplæring herunder innenfor krigens folkerett. Altså det jeg lurer på her er, hva tenker du i forhold til hvordan dette vil påvirke etterlevelsen av krigens regler og respekten for krigens regler og ikke minst beskyttelsen av sivile i denne situasjonen? Og det andre spørsmålet er om den internasjonale Røde Kors-komiteen har den nødvendige tilgangen til sivile og krigsfanger i Ukraina nå. Takk. Takk skal du ha. Veldig, veldig viktig. For å starte der, vi har dårlig tid. Jeg vet gjennom nettverk som jeg har beholdt siden jeg var i Midtøsten, at det er grupper fra Midtøsten som vi
helst ikke ville ha hatt i Ukraina som på vei dit i dag. Det føyer seg inn i det samme bildet som var utgangspunkt hvor du rammet inn ditt spørsmål. Folkeretten brytes i Ukraina, absolutt, allerede som vi ser, og faren for at det blir enda mer lovløse tilstander øker for hver dag som går, og når grupper som i alle fall ikke står under ansvarlig kommando av en stat, for å bruke det begrepet, kommer inn i tillegg, så kommer dette til å bli uhyre krevende, og da setter det også opp en situasjon hvor man kan spille i det rommet vi så i Syria på bakken, hvor altså det skjer en hendelse, og det kan godt hende du står bak en selv, men du kan skylle på en av de ikke-organiserte partene under kommando av en stat, eller andre, eller og så videre. Så vi har dårlig tid for situasjonen inni Ukraina. Den kan raskt bevege seg i retning av tilsvarende scenarier som vi dessverre har sett i Syria. Og da synker respekten for folkeretten ytterligere. Så er det viktig å påpeke fra gjerne et Røde Kors perspektiv nå, om dere vil, at angriperen har et ansvar, men forsvareren har også et ansvar. Angriperen har ansvar for selvfølgelig sine handlinger og for merking og ikke angripe sykehus, ikke angripe skoler. Sivile har ubetinget krav på beskyttelse, men forsvareren har også ansvar for eksempel at militære installasjoner ikke plasseres for nærme sivile boområder, slik at sivile boområder kan rammes når man går etter et militært mål. Man har ansvar for at styrker merkes, at de er under ansvarlig kommando av en stat, og så videre. Så dette er et uhyre viktig tema som undersøker at vi har dårlig tid. ICRC per i dag, så vidt jeg er kjent med, har for dårlig tilgang, og særlig i øst. Man kommer til med hjelp i vest, og der har man jo sett også organisering på grenseovergangene, men i Øst-Ukraina så er det dårlig tilgang, svak tilgang. Ønsker du å følge opp med et tilleggsspørsmål, Camilla? Neida, jeg tenker at det var... Tusen takk. Det som Anna skriver, det er at hun ble tilfelles oppmerksom på at Ukraina ble invadert på Estlands uavhengighetsdag, og noe de nok ser symbolverdien av. Hva tenker du, Robert, om Estland, Latvia og Litauen, altså de baltiske statene? Det er vel kanskje et ekkelt scenario at Putin også ønsker å oppheve deres uavhengighet, og at det garantert utløser storkrig siden de er NATO-medlemmer. Anser du det som sannsynlig at Putin ser dette som et naturlig neste steg hvis invasjonen av Ukraina blir vellykket, og som vel for så vidt også presidenten i Ukraina har antydet? Nei. Jeg ser det ikke som naturlig at Vladimir Putin går i konfrontasjon mot NATO, og det er det vi da snakker om. Han vet, de vet utmerket godt, at militært og for den del økonomisk så er NATO 10 ganger sterkere enn Russland. Vi er litt trege på å komme i gang, så de har hatt fordelen av at de kunne svinge til venstre i veikrysset under en øvelse, for å si det litt flossete, og krysse grenser, mens vi da bruker noe lengre tid, men vi er langt overlegne, og samholdet i NATO er styrka, så jeg tror han vil tenke seg både 1, 2 og 3 ganger, før han for eksempel vurderer å utnytte den situasjonen med en ganske stor russisk minoritet i Estland. Når det er sagt, så skal man ikke være skråsikker i disse tider, fordi at jo mer tilspisset denne situasjonen er, jo lenger en leder skyves inn i et hjørne. Og hvis Putin blir skjøvet så langt inn i et hjørne, både etter press fra sine egne oligarker og befolkningen og kister som kommer hjem, og press fra vestlige statsledere og alt det her, at han føler at han ikke har noen ting å tape, det er klart å øke risikoen for å forsøke å spille andre kort. Og da kan man jo selvfølgelig ikke utelukke et forsøk på å destabilisere andre områder, både for å lede oppmerksomheten bort fra det man holder på med, og for å skape ytterligere forvirring i vest.
Så egentlig så är ju det en påminnelse om att passa på att det finns en utväg för oss angripare i det tillfället här. Det är strategin så ABC att man må se en utväg som ger en viss vinst och i alla fall är ett bättre alternativ än att fortsätta som förr. Mm. Da er det slik at Sigve har et spørsmål, det skal du få, og etter det så får Margit siste spørsmål. Så det vi har vel da i praksis nå satt strek. Så Sigve, vær så god. Jo, takk, tusen takk for det. Og det er spennende å høre på de forskjellige tanker og meninger om hva som foregår i verden for tiden. Og i og med at vi er De Grønne er også et fredsparti, så må vi også, tenker jeg da, finne måter å utvikle tanker om hvordan kan vi få mer fred. Og det som skjer er jo helt enig at det er helt grusomt og forferdelig, og vi må passe på å ikke begynne å sende mer hat, hverken til russer eller andre, og gjøre det mye vondt. Være. Men vi kan jo prøve oss å tenke at alt henger sammen med alt, og det er noe med at tanker også blir forsterket i et kollektiv. Og vi kan jo for eksempel i stedet for helveten gå utover, så kan vi gå innover og spørre hva dette er for noe. Hva er det for noe vi skal lære nå av det vi blir konfrontert med? Jeg tenker sånn, i bunn og grunn handler ikke den nåværende krigen nødvendigvis om Putin, men om vår måte å forvalte demokratiet og livene våre på. Vi har neglasjert demokratiet og oss selv, og kastet oss bort i en uhemmet forbrukerisme, kan man si, som har vært nå i mange tiår, og vi ser jo konsekvensene over hvordan vi har gjort dette med forhold til klima- og miljøkrisen. Og vi har tenkt at de har tilkjemmende friheten og demokratiske funksjonene kunne fungere i kraft av ytre fokus, og vi kunne skumme velferdsstrømmen, altså fløten av velferdsstrømmen på en måte. Men demokrati er en svært sårbar enhet som er oppnådd gjennom en lang historisk utvikling, og som visner om vi ikke pleier og pleier det med ansvar og omsorg. Og det tenker jeg er litt tankevekkende da. Takk, Sigve. Du vet jo det at du snakker til menigheten når du sier det der til meg. Det er hyggelig. Ja. Men ikke desto mindre, det er et uhyre viktig poeng, fordi noe av det som vi nå ser, det er jo at den varme mottagelsen oligarkene og delvis skitne penger har fått i finansmiljøet i London, for eksempel, gjennom mange år, der ser vi jo nå tendenser til en annen type tenkning, selv om Storbritannia drar beina etter seg i forhold til å implementere de tiltakene som EU presser på for å implementere. Og for å ta det utgangspunktet, så er jeg er enig med deg at det er en stor fare, og vi har gjort oss litt skyldige i det, å ta fred, frihet og demokrati som en selvfølge. Vi må jobbe med det hver dag, og vi må tenke hvordan kan vi vitalisere demokratiet vårt, og vi må bruke de mekanismene som er. Og i den sammenhengen så gleder jeg meg til morgen, for da skal jeg til en videregående skole, og da skal jeg snakke om fred, frihet og demokrati under overskriften fra Woodrow Wilson til Taliban og Ukraina. Og disse ungdommene, de er opptatt av fred, frihet og demokrati, og det å holde det levende av dem. Mange muligheter for å vitalisere det, og det er kanskje også et prosjekt for partiet. Tusen takk, Robert. Sigve, vil du ha et oppfølgende spørsmål? Nei takk, det går bra. Det er bare hyggelig at Robert Mood og andre åpner for tankene. Margit, du kan få siste sjans til å spørre her i dag. Ja, det var litt på ei ære. Hei, Gutfert. Hører du med? Vi hører godt. Ja, så kjekt. Tusen takk. Robert, for at du bruker tida di med oss i dag, og også til Karina og Jon som arrangerer, og alle
andre som bruker kvelden sin, vil jeg også si, på å styrke våre refleksjoner om det fæle og det fine i verden, og krig og hva som er rett å gjøre. Jeg har et spørsmål til det du sier, Robert, om at det er Putin må se en utveg selv, og det synes jeg gir veldig mening. Men jeg kunne tenke meg at du kunne si litt mer om det, fordi det er ganske mange som sier det, at den eneste vegen ut av denne konflikten her er at det regimet blir avsatt, at Putin blir avsatt, helst av sine egne. Og hvorfor er ikke det, hvorfor mener du at det ikke er en realistisk utvegg, eller god utvegg? Det var det ene spørsmålet. Så blir jeg også inspirert av det du sier om de vestlige ledernes retorikk mot Putin til å bli enda flinkere selv og gå enda mer i bresjen for at vi som politikere skal etterleve ikke-voldsretorikken i vårt virke som politikere. Og det har jeg brydd meg om ganske lenge selv, og som kandidat til valget som var, så merket jeg veldig hvor masse en kan bli lokket som politiker til å bruke voldelig retorikk for å oppnå raske gevinster. Og det er så mange som biter på det, og sosiale medietid hjelper ikke på hele den dynamikken, men vi må modne i det og bli flinkere på respektfull omtale og ikke voldsretorikk. Det mener jeg veldig sterkt. Men har du noen for meg, og det vet jeg at du også mener, men har du noen formening om det vil ha noen effekt at vi som sitter her i dag, mange av oss er folkevalgte eller lokallagsledere for partier rundt omkring i landet, kan vi, vil det ennå si om vi er flinke ombudspersoner lokalt for ikke-voldsretorikk, og er det eventuelt noe annet vi kan gjøre for at våre statsledere, også folk i andre partier i mektige posisjoner, blir flinkere på ikke-voldsretorikk? Takk for det. Man får jo litt ekstra respekt for deg når man ser han der sinna væren på din høyre skulder, så her får jeg ordlegge meg presist. Det svaret på det, for å starte der, da, svaret på det du spør om, som er et uhyre viktig tema, det er jo selvfølgelig snakke, skrive, invitere til arenaer, ha sånn type samtaler og refleksjoner som vi har nå i dag, og så påvirke de andre partiene i så stor grad som vi overhodet kan. Og jeg må si, mitt lille bidrag til å realitetsorientere og få fram alle disse dilemmaene og alt det der, er jo sånne ting som jeg nevnte i sted, at jeg skal på en videregående skole i morgen og snakke om disse tingene, sånn at disse elevene kan gjøre seg opp sin egen mening. Så det var ikke for å skryte av det, det var bare for å få fram at samfunnsengasjementet og arenaene, vitalisering av demokratiet, er jo det vi egentlig snakker om. Selv om det høres ut som bare, holdt på å si, store ord og mye luft, så er det jo faktisk det vi snakker om. Til avsetning eller ei av Putin, så hørtes ut som du har oppfattet at jeg ikke synes det er en god idé. Jeg synes det er en kjempegod idé. Absolutt. Om han kunne gå på en internasjonal TV i kveld og kunngjøre at det nå blir en fredelig overgang til et demokratisk, liberalt regime i Russland, så ville ingenting være bedre enn det. Men dit kommer vi ikke. Dit kommer vi ikke. Så vi må forholde oss til, vi må realitetsorientere oss i forhold til at Russland er et helt annet sted, og Vladimir Putin ser seg selv mer som en forlengelse av Romanov-slekten mot tsarene enn en liberal vestlig politiker. Og da må man leite etter
posisjoner, dialoger, som fører til da, at han synes han har mer å vinne på å avslutte denne krigen, få fram en våpensvilje og komme i dialog, enn å fortsette. Jeg tror ikke det er noen vei utenom det, for dessverre så er det jo slik at hvis vi fortsetter å snuble ned den veien vi er på akkurat for øyeblikket, så blir konflikten bare større. Ja, du får sjansen til en liten kommentar til Margit. Ja, takk, det var oppklarende og kanskje innlysende egentlig, det med realismen i avsetningen av Putin. Og ja, en ting med sikkert er mange her i dag som kan også ta som en oppfordring den ideen om å spre samfunnsengasjement for ikke-voldsretorikk, ikke-voldstenking generelt. Det har i hvert fall jeg lyst til å jobbe med. Så takk. Lykke til, og hvis jeg kan skyte inn før dere runder av, så må det jo være at ironisk nok så er jo Norge krigsprofitør. Der skjøyte jeg inn noe en gang til, jeg må slutte å si det, hører. Det til side. Norge er jo krigsprofitør, hvis vi er litt selvkyniske her. Vi tjener massivt med penger på både gassprisen og på oljeprisen og dette her, og så vi sitter litt på den grønne greien, og vi er foreløpig på veldig trygg avstand, og folk må ikke tenke at det er noe stor trussel mot Norge for øyeblikket. Slå av nyheten innimellom og sjekke innom en gang i døgnet, det tror jeg er mitt beste råd i den sammenhengen. Og så må vi huske på at det som gir oss et særskilt ansvar, i tillegg til at vi tjener fryktelig mye penger til og med på denne tragiske situasjonen, det er jo at det finnes knapt et land som har et bedre utgangspunkt enn oss, og som kan ta litt lederskap, og som kan bruke penger på flyktninger, og kan stille opp og være en pådriver. Det har vi råd til, og det siste vi skal bekymre oss for nå, det er hvorvidt strømmen går opp med 2 kroner, eller ned med 2 kroner. Tusen takk for at jeg fikk være med i samtalen. Takk, Robert. Veldig bra. Eller bra, det er godt bidrag til en vanskelig debatt, og også i dag så har jeg blitt litt klokere, Karina. Det er ikke verst. Fortsetter du sånn, så tror jeg du får større hjerne etter hvert, Jon. Ja, det er jo veldig, mindre hår, hvertfall. Ja. Ja, det kan være en illusjon, det er den jeg ser, ja. Jeg skal ta med meg et par ting fra samtalen i kveld, og det ene er å prøve å rasjonere litt med hvor ofte jeg ser på nyheter, og skape rom for ettertanke og det å prosessere ting før en reagerer. Da. Og jeg tenker det er faktisk et veldig godt råd. Jeg tror faktisk også det er en forutsetning for at vi skal få til et godt ordskifte når det kommer til stykket. Så det tar jeg med meg faktisk, for jeg kjenner at jeg har vært litt sånn revet ut av det i dramatikkens første fase av denne krigen. Hvordan er det med deg, Jon? Er det sånn at du ser vel nyhetene bare en gang om dagen allerede, du? Ja, jeg må nesten innrømme det, fordi at det er så overveldende. Så jeg gjør det. Jeg registrerte vel at, det kan jeg at jeg ikke hørte alle nyansene, at Robert ikke var innom at i krig så det første som dør er sannheten. Eller, altså, vi kan ikke stole på noe som helst av det som kommer av enkelte nyheter. Det kan være, det er jo en nyhet for eksempel med at disse med andre hudfarger blir ikke kommet over grensa til Polen. Er det sant eller ikke? Det er vanskelig å vite. Det er jo en passer jo inn i vårt verdensbilde av Polen, men jeg tror vi skal ta den og mange andre ting med en klype salt, og så får vi se hva vi kommer ut med i andre enden.
Ja, og det var jo, altså vi hadde jo en samtale med Jon Frydenborg, som er ned, han er kanskje hjem, på vei hjemover i dag, kanskje, men han har vært nedover i Polen og grensa mot Ukraina, i sammen med Dråpen i havet, hvor han har vært med på å organisere noe, noe koordinering av noe hjelpearbeid der. Og hans inntrykk var jo at det var, til å være kaotisk, så var det veldig rolig. Og det virket som, stort sett så var det relativt grei kontroll på det. Han kom også med en oppfordring. De trenger ikke mer klær og leker. Det er andre ting som trengs. Og det handler jo om å skape rom for husly, og at man får nok mat, og ren humanitær bistand, rett og slett. Og så sa han jo også det, akkurat det du sa nå, Jon. Og for de som ikke fikk det med seg, så har vi jo lagt ut klipp av den telefonsamtalen, ligger jo ute på Grønn Torsdag på Facebook og YouTube, så det er fullt mulig for de som er interessert i å høre hva Jon Frydenborg har å si. Men han sa jo også at det første som forsvinner er jo sannheten, og det er utrolig mye ubekrefta rykter ute og går i grenseområdene. Tusen takk, Robert, for at du var med, og tusen takk til alle andre for at dere også var med og gjorde dette til en hyggelig kveld, tross et veldig dystert tema. Ha det godt, folkens. Ha det. Ha det godt. Ha det.